der. Så er det kult. Jeg må bare presentere meg for de som ikke kjenner meg helt, men mitt navn er Olav Røiseland, og jeg er den nye ungdomspastoren her. Og i kveld så kjører vi et møte med Daniel Haddal som forkynner. Applaus for det. Og så er vi så velsignet, og så har jeg med min egen bror, helt fra Froland, som skal være med oss og betjene i lovsang. Og en skikke gøy trommis som spiller for første gang her i kveld. Så, og så sist, men ikke minst, så har vi Ole Sveinung, som er bare wow! Ikke sant? Så det er nice. Bare før vi starter kvelden, er det noen som har giret på pizza etterpå? Så må de rekke opp en hånd, så jeg bare kan telle. Det er gratis, og det er på huset, altså. Så hvis du bare gir meg en veldig høy hånd, så kan jeg bare telle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21. Jeg vil spørre hvem som ikke vil ha pizza. Ok, da det blir det... Ja, som vil ha pizza. Ok, det kan bli litt voldsomt. Ok, da bare tar vi oss og starter kvelden. Hvis det er... Er det noen som trenger glutenfri? Konge! Da kan vi bare reise oss opp, og så bare begynner vi med noen heftige lovsanger. Oh yeah. Ok, Eivind, give it away. Every praise.
Heftige. Av og til når jeg står i sånn opprysning, så bruker jeg noen ganger også å være litt teit og tullete. Og det er på en måte noen ganger jeg bare er min stil med Gud, at det er bare så deilig at han er med oss og Gud, en sånn god, kjærlig far, der han bare elsker sine barn. Og noen ganger så må vi bare være litt tullete og så skikkelig barnslige av og til. Bare så bare forstå det at vi trenger ikke på en måte streve eller prestere oss når vi er sammen med Gud. Så derfor sånn jeg kan legge litt merke til meg da.
Here I stand before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has found me to this place. Because of you I freely live my life to you, oh God I give. So I stand before you God and lift my voice, 'cause you set me free. So I shout out your my need to share this love across the earth, the beauty of your holy word. So I kneel before you God, I lift my voice, 'cause you set me free. So I shout out your som du har gitt til oss, en gave for menneskene. Tusen takk, himmelske pappa. Tusen takk for at vi bare kan møtes under et tak, bare for å tilbringe tid med sammen med du, Jesus. Jeg ber om at du bare skal berøre våre hjerter i dag, med bare ditt nærvær. Og vi får bare lov til å oppleve mer av deg, Jesus. Så ber jeg om din kjærlighet, Jesus, at den bare skal oppleves veldig sterkt i kveld. Jesu navn. Amen. Ok, da ønsker vi Daniel Haddal velkommen på scenen. Så en varm velkomst.
Wow, så bra lovsang. Fantastisk. Skal jeg bare rigge meg litt til. Skal se, hvis dere har lyst til å legge laptopen et sted, så kan jeg bruke stativet. Thank you. Igjen, og fantastisk herlig lovsang her av Eivind og Olav og gjengen. Nydelig. Så Gud er god. Het Daniel Haddal heter jeg, og jeg er en disippel av Jesus. Så jeg er glad i Jesus, jeg følger Jesus, og Jesus betyr alt for meg, egentlig. Jeg, ja, det er egentlig det jeg driver på med, det er Jesus. Det er godt å være med Jesus. Og det jeg ønsker å dele med dere i dag, det er litt å fortelle litt. Jeg har egentlig lyst til å være med og tenne dere i brand for Guds rike. Jeg ønsker at i kveld at dere skal kjenne, jeg vil ha mer av Jesus. Jeg vet at det er så mye mer, jeg kan gå så mye dypere, jeg kan ha opplevelser med Gud. Og det er noe jeg på en måte kjenner her på hjertet mitt, for at dere skal få lov til å erfare, kjenne og få lov til å oppleve deres eget liv, så dere skal få et sånt treff med Gud, få lov til å kjenne hans nærhet og merke hvordan han ser dere med den dyrebare kjærligheten som han har. For Gud er så utrolig, utrolig glad i dere alle sammen. Det. Da skal jeg sette på stoppeklokka mi, så ikke jeg bare snakker helt til klokka 12 i kveld. Kan lett gjøre det også. Så skal vi få gjort det, så er det fint. Sånn her. Supert, supert. Da har jeg litt notater på telefon. Det er jo fint å kunne bruke telefon til det også. Det er bra. All right. Takk Jesus for det. Ja. Er det, liksom, jeg har prøvd å spørre Gud om noen ord og sånt, så jeg bare lurer på, er det en person her med mørkt hår, brune øyne, langt mørkt hår, og så kjører du snowboard? Er det noen her som er der, at du da kjører snowboard? Og så trenger du eventuelt en helbredelse i leggen eller ankeren din. Er det noen som føler at passer i beskrivelsen? Så kan dere gi et lite vink. Det er jo litt sånn artig direkte ord. Er det forresten noen som kjører snowboard her i det hele tatt? Er det noen som gjør det? Dere gjør det, ja. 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 Du har ikke noe skade på leggen eller ankeren din, du, Annie? Nei? Ja, men så bra. Ja. Ja, ellers så har du skrevet bra. Prøv å gi deg et ord, da. Yes, ordet til deg er at, ja, kjære Jesus, det at Gud han ser deg når du kjører ned i bakken der i full fart, og han elsker at du tar utfordringer, han elsker at du tar risk, og han elsker å se at du nyter livet, og han er for deg, og han er med deg. Og jeg bare ser videre at du bare holder blikket ditt festet på Jesus, at han er med å løfte deg opp, han er med å velsigne deg og styrke deg, og du er bare så utrolig elsket av han. Og så jeg bare ser for meg at du bare er ferdig i bakken her og bare har det gøy med pappa Gud. Og at du bare skal få lov til å nyte livet og vite at han er med deg. Han er din far i himmelen som elsker deg utrolig høyt. Så amen til det. Amen til det. Yes. Likte du rappmusikk også forresten? Nei, ok. Oi, ja, du gjorde det. Kult. Ja. Det var også en stor beskrivelsen. Liker rap også. Jeg sa ikke det. Gøy. Ja. Er det noen her som har en søstre som heter for Maiken eller Maria? Er det noen som har det? Søster som heter for de navnene. Det var noe jeg skrev opp på forhånd. Så noen hadde det. Og så lurte jeg på, er det noen her inne som driver på med sykkel eller sånn cross-sykkel og liker å trikse med det? Jeg føler jeg har et ord til deg. Det var noe jeg så. Så da kan du komme til meg etterpå hvis du driver på med de tingene der. Så kan jeg gi deg en oppmuntring, så det er kult. Og så har jeg et lite ord her på tredje rad til høyre. Noen som sitter med blondt hår skal si, 1, 2, 3, det blir du, Kine. Så jeg kan gi deg et lite ord. Går det greit? Ja. Jeg vil bare si til deg at Jesus ser deg. Du er så utrolig elsket av han.
Og han er så glad i deg, og han løfter deg opp. Og jeg bare ser hvordan du får lov til å bruke tid med han, og jeg ser at du bare skriver ned ting som han talte deg om. Bare ser at du skriver det ned, at du tar vare på det hjertet ditt. Og jeg føler at de løftene som er talt over ditt liv, det skal du få lov til å se komme til livet. Og de drømmene du har, skal du få lov til å bare se bli levende. Og jeg føler også at Jesus oppmuntrer deg til å fortsette å drømme. Drøm sammen med han. Og han har store ting foran deg i ditt liv. Så bare fortsett å holde blikket festet på Jesus, og han ser deg med en utrolig stor kjærlighet. Så det var når jeg følte jeg fikk til deg. Takk, Jesus. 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 Skal vi se, det er et ord til noen som sitter på venstre side på femte rad. 1, 2, 3, 4, 5. Du som sitter der med hvitt og caps. Yes, hallo. Kan jeg gi deg et lite ord? Ja, kjempefint. Takk. Bra, bra lovsang forresten. Og det ordet, skal vi se her, skriver jeg ned. Ja, jeg bare fikk til at Jesus, at du er flink med de rundt deg, og du ser menneskene rundt deg, og du ens inkluderer andre. Og jeg bare ser at du har bare et utrolig stort hjerte for Gud, og du vil at folk skal få lov å møte Gud, erfare hans godhet, erfare hans kjærlighet. Og jeg bare ser hvordan Gud bare digger deg, og at han går med deg, han passer på deg, og han ser deg med en sånn utrolig dyrbar kjærlighet. Og jeg bare føler at han er så oppmuntret av at du velger å se menneskene rundt deg, og at du bare sprer en sånn utrolig godhet til dem. Ja. Jeg vet ikke om du er på med noe i forhold til, er du med i noen slags skolesammenheng på noen vis? At du underviser til noen, eller er noe koblet på noen skole, ok. Ja, ja, men kult. Jeg følte jeg fikk et lite kjapt ord til deg, Isak, du som kom inn hit. Kan jeg dele det med deg? Ja, så kult. Og det ordet jeg bare fikk var spenning. Jeg bare ser en sånn her, at det er en sånn spennende fremtid Gud har for deg. Og at Jesus tar deg med på et eventyr som du skal få lov til å være med på sammen med han. Og han heier på deg, han er med deg. Og jeg ser at du er en leder, så Gud reiser opp til en tid her til å være med og lede. Og jeg ser at du deler om Jesus til folk. Jeg ser du legger hendene på mennesker, de blir helbredet. Og jeg ser at du er et lys der du går i hverdagen din. Og at Jesus er med deg, og han ser deg når du legger deg på kveldene, han ser deg når du ber til han, og han ser til hjertet ditt. Og du er bare så utrolig, utrolig viktig for han. Så vil jeg bare dele det med deg. Likte du å hoppe trampoline forresten? Er det noe du driver på med litt? Ja, jeg bare så at du hoppet og trikset og hadde gøy. Og tar du litt sånn salto på trampoline? Gjør du det? Ja, kult. Ja, takk for at jeg fikk gi deg et lite ord. Det var fint. Jeg lurte også på her kjapt om ja, hvis det er noen her som spesifikt trenger helbredelse fra astma, er det noen som har det, så kan du vinke til meg litt. Ja, takk, ser deg. Astma fikk jeg. Og hvis noen her plages med en ankel og trenger helbredelse for deg, bare får deg ankelen igjen og igjen. Er det noen som har en svikt i ankelen sin, leddbånd eller noe, så ønsker vi å be for det kjapt. Så da kan dere ta kontakt etterpå, så ber vi gjerne for dere. Så kommer vi etterpå til å dele litt ord til dere. Vi har et team som er med her fra Moria-gjengen, og vi kommer til å være fra Bibelskolen, og vi kommer til å være med og betjene dere, så det blir fint. All right, da kjører vi på. I 2. Korinterbrevet 5:17 så står det at derfor om noen er i Kristus, så er vi en ny skapning. Når du er Jesus, så er alt som har blitt nytt. Du er et ny skapning i han. Det gamle er forbi, alt som har blitt nytt. Og det er noe du kan få lov til å huske på.
Når fienden kommer og attackerer deg og sier at ja, husk du ikke fortiden din, husk du hva du har gjort der, husk du hva du har sagt for noe, så videre, så skal du si til han, jeg er ren i Jesus sitt navn, jeg er vasket ren i Jesu blod, jeg er hel, jeg er en ny skapning i Kristus. Og den identiteten Gud har gitt deg, det at du er elsket av han. Og det står også i skriften at Jesus kom, han døde for oss mens vi enda var syndere. Så Gud har elsket oss med en sånn evig, dyrbar kjærlighet. Og han har lyst til at du skal få lov å erfare det, kjenne det, og personlig få lov til å vandre med han som en troende. Og samtidig så ønsker Gud at du skal få lov til å erfare hans nærhet, Guds nærvær, få lov å kjenne på det at han er god, at han ser deg, og at du er viktig for han. Så hvorfor er det så viktig for oss å vite hva Gud sier om oss, hvem vi er for noen? Det er så utrolig viktig, fordi vi blir bombardert av media. Vi hører om ting på sosiale medier, avis, folk har sine meninger overalt. Det er så mange uttalelser, vi kan bli forvirret av alt mulig. Men det vi trenger, det er å se på Jesus. Hva er det Jesus har å si til deg? Hva er det Jesus sier om deg? Hvor verdifull er du? Hvor elsket er du? Og så kan du få lov til å lese det, ta det til deg, og så vet du bare at wow, jeg er høyt elsket av Gud. Han ser meg. Han elsker meg. Og Jesus, han sender oss ut til verden til å være et lys. Det står at vi er verdens lys. Vi er lys som troende. Så skal vi få lov til å være et lys der vi går. Så skal vi få lov til å lyse opp atmosfæren rundt oss, så folk kan få lov til å bli oppmuntret, møtte av Jesus, og være et lys, rett og slett. Tidligere i dag så var jeg og Olav, vi gikk tur sammen i sentrum og spiste litt mat i dag. Og så var det noen som tok kontakt med oss, og de bare sa hei til oss. Og da spurte jo om personen hadde ondt i ryggen, og det hadde den. Så fikk vi lov å be for personen, og så ba vi Jesus sitt navn, og så spurte vi hvordan det var, og så sa han at han var blitt bedre i ryggen etterpå. Det var skikkelig kult, så det skjedde for ikke så lenge siden. Og vi fikk gjøre det, så det var veldig bra. Så var vi også ute og på gaten før vi kom hit på møte. Brian var det, og Melissa og Annie. Og vi fikk da lov til å snakke med en liten guttegjeng, og så fikk vi lov å dele med dem evangeliet om Jesus, be for dem og oppmuntre dem. Og så opplevde vi samtidig at flere avviste oss på gata, og det er helt greit. Men vi fikk lov til å bare se mennesker. Og noe av det jeg tror Jesus kaller oss til, er det å se mennesker der vi er. At du kan få lov å se naboen din og se folk rundt deg. Men noe du skal få lov til å se på er Jesus. Vi skal få lov å bare erfare han, møte han, sånn at du blir transformert, sånn at du blir satt i frihet. Fordi Gud, han ønsker å møte deg på dypet. Han vil at du skal ha sterke møter med han. Gud vil at du skal ha et møte med han, sånn at du kan bli et møtepunkt, sånn at når andre mennesker møter deg, så erfarer de Guds kraft og Guds rike. I Salme 34,9 så står det følgende. Smak og se at Herren er god. Vi skal få lov å smake og se at Herren er god. Vi skal få lov å erfare han og kjenne han. Og kjenne på Guds nærvær. Gud, han er ikke en teori, liksom. Det er ikke bare sånn, ok, Gud finnes. Ok, det står om han i boka, og så videre. Han er levende. Han er ekte. Når jeg leser i min Bibel, så leser jeg om en levende Gud. Jeg leser om troende, om kristne, om jøder, som har møtt Gud, erfart Gud. De har hatt opplevelser med Gud. Jeg vet ikke om du har hørt om noen har sagt til denne her, du skal være forsiktig med opplevelser med Gud, det kan være farlig, det kan være forførisk, eller det kan være litt sånn, det er greit å tro på Gud, men ha opplevelser med han. Nei. Så til det vil jeg oppmuntre deg til at vi skal få lov å ha opplevelser med Gud. Tenk om du har en kamerat, og så sier du til han, du, hei kompis, det er veldig kult å kjenne deg, men jeg kan ikke ha opplevelser med deg, for det er farlig. Det er kanskje skummelt å ha opplevelser med deg, men det er veldig fint at vi vet om hverandre, men vi kan ikke gjøre noe sammen. Fordi, nei, vi, ja. Dere ser bildet. Gud inviterer oss inn i en relasjon med han, til at vi kan få lov til å møte han, erfare han, kjenne han, oppleve han i våre egne liv. Jesus han sier følgende i Johannes 6,35, så står det, «Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal aldri sulte, og den som tror på meg skal aldri noensinne tørste.» Så Jesus har invitert oss til å komme og spise fra det jeg har å gi, så skal du aldri sulte, du skal aldri tørste. Du skal få lov å komme sånn som du er, og du skal få lov til å erfare hans nærhet og hans godhet. Og Jesus sier i Matteus 5,6, og sier han, «Salige er de som hungrer og tørster etter rettferdigheten, for de skal bli mettet.» Altså når du sulter etter Gud, når du er tørst etter han, lengter etter han, så vil han mette deg, og han ønsker å bruke deg. Så Jesus, han bor i deg. Han er i deg, og han ønsker å komme ut av deg og berøre folk rundt deg, sånn at de skal få lov å erfare Guds rike og Guds kraft.
Jeg husker en gang, jeg var her, det 3 år siden siste gang jeg var på Notodden, det var 2017, da var jeg her med TX Vikings. Er det noen som har hørt om TX Vikings før, eller kjent til de? Ja, litt folk. Var det noen som var på showet som var der for 3 år siden? Ja. Kult. Da var jeg med der. Og når jeg skulle hit da, når jeg reste, så tok jeg da toget fra Oslo til Notodden. Og jeg kom til Oslo, og jeg hadde lyst til å be for folk, og jeg så noen på Narvesen. Og så kjente jeg, fikk litt sånn hjertebank, hadde lyst til å ta kontakt med personen. Men så syntes jeg det var skummelt, så jeg gjorde ikke det. Så for jeg til toget, satt meg på plassen min, og så endte jeg opp med å sitte ved siden av meg, som også skulle til Notodden. Og så fikk jeg prate med henne, og ta kontakt med henne litt, og det er jo greit når man tar en togtur sammen. Dette var jo før det er koronareglene, så da hadde du faktisk lov å sitte på siden av noen på toget. Nå er det nesten sånn fy-fy hvis du sitter på siden av noen på tog. Men da kunne du gjøre det. Og jeg er en litt sånn sosial type av det. Men jeg satt der, og så forteller jeg at jeg tror på Jesus, jeg forteller litt om evangeliet, og vi snakker sammen. Så spør jeg bare, er det noe du trenger helbredelse for? Har du lyst til å høre mer om Jesus? Så fortell om meg at hun har problemer i ryggen, skjevhet i ryggen sin, et ben i kortere enn det andre. Og så har hun også en veldig nedsatt hørsel på det ene øret, som var egentlig medfødt, hvor hun hørte veldig dårlig på øret. Så da for vi til spisevogna, bestilte noe å drikke, satt der, og så fikk jeg lov å dele om henne med Jesus, dele evangeliet. Og så valgte hun å følge Jesus og ta imot Jesus som Herre i livet sitt. Det var jo kjempespennende. Og så satt vi der, og så ba vi for henne, og så tok vi og brukte de benkene som var på spisevogna der, og så målte beinlengden henne, så at det ene beinet var kortere enn det andre, og jeg husker ikke hvor mye kortere, men det var litt kortere, og så befalte det i Jesu navn, så sa jeg bare, i Jesu navn, så befaler foten å vokse ut. Og så plutselig der da, så bare kom foten ut, og så ble den like lang som den andre, og så kjente hun bedring i hoften sine og ryggen sin, og det var jo fantastisk. Og så ba vi for ørene hennes, legge hendene på ørene, står i Bibelen at vi skal legge hendene på sykehjem, skal bli frisk. Jeg ba først en gang ingenting skjedde, jeg ba 2 ganger, og så ba jeg vel 3 ganger, kanskje 4 ganger også. Og så plutselig så bare hørte hun at det poppet opp øret hennes. Og så sier hun bare til meg, wow, nå kan jeg høre som jeg ikke har gjort før. Jeg kan høre lyder, og jeg hører godt på øret. Og det var utrolig spennende å se det. Og det var bare ut fra en togtur. Så i mitt liv og mitt tilfelle, så er det jo sånn at man tenker, å, det er så skummelt å dele om Jesus, hvordan skal man gjøre det? Så tenker jeg at, jeg bare sier til folk, hei, har du lyst til å høre hva som har skjedd i livet mitt? Og så kan jeg da få lov til å dele om Jesus. Jeg kan si til folk, hei, har du lyst til å, har du hørt om Jesus? Har du lyst til å høre om han på 2 minutter? Og så sier folk gjerne ja. Eller så spør jeg dem, hei, trenger du helbredelse for noe? Jeg tror på Jesus, han er helbredet i dag. Det eneste jeg gjør, jeg bare stiller folk spørsmål. Og så er det veldig mange av dem som sier ja til det. Og så får jeg da lov til å be for dem, får lov til å se folk bli helbredet og så videre. Og det er ikke fordi at jeg er spesiell. Det er ikke fordi at jeg har spesielle skills. Det er fordi at Gud er spesiell. Det er fordi at Jesus, han bor i meg. Jeg er egentlig en sånn introvert type som bare liker å være alene og henge for meg selv. Og ikke trenger det. Og jeg er egentlig ganske beskjeden også. Men når en hellig ånd kommer over meg, så er det noe som skjer, så bare blir jeg litt sånn gæren for Gud, altså. Og det er veldig godt å være det. Så min teknikk for å knuse alt av jantelov og frykt, det er egentlig at jeg fyller meg opp med Guds nærvær, sånn at Guds nærvær i meg er større enn omstendighetene rundt meg. Sånn at Guds kraft i meg er større enn utfordringene rundt meg. Og samtidig så har jeg en kjærlighet til Jesus. Jeg har en kjærlighet for at mennesker skal bli frelst og møte Gud. Og den kjærligheten jeg har til Jesus er større enn min frykt til å bli avvist. Det er større enn rettselen av hva folk sier om meg. Så den kjærligheten jeg har er større enn hva folk skriver om meg i media og så videre. Eller hva folk sier om meg og sånt. Spiller ikke noen rolle. Jeg bare vet at jeg er høyt elsket av min far i himmelen. Han elsker meg. Han har sendt sin sønn Jesus til å dø for meg på korset. Og han lever i dag, og han regjer. Og det er han som er løven av Juda. Og han kan få lov til å bruke meg, lille meg. Og Jesus ønsker å bruke deg også. Og vi kan si det sånn at i det her med at Gud ønsker å bruke deg, så står det i Romerne 14-17, så står det, Guds rike består i rettferdighet, fred og glede i den hellige ånd. Og noe av det her ordene er at du er tempel av Gud. Altså Gud, han bor i deg, og du er tempel av han.
Og det står i skriften, så står det der at be så skal du få, let så skal du finne, bank på så skal det åpnes opp for deg. Vi kan få lov til å være sulten og lengte, så skal det åpnes opp for oss. Da jeg var 17 år gammel, 16-17 år, så lengte jeg sånn at Jesus, at jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre med livet mitt. Jeg var helt crazy. Jeg var lest i Bibelen sånn 3-4 timer om dagen. Jeg bare leste i Bibelen. Jeg var sulten, jeg lengta. Jeg hadde lyst til å erfare Gud, Guds rike. Jeg leste om i apostelens gjerning, om den hellige ånd. Jeg leste om folk ble fylt med den hellige ånd. Jeg leste om at folk ble helbredet. Og jeg tenkte, Gud, det her har jeg lyst på. Jeg vil ha det. Jeg leste om tungetale, blant annet, den hellige ånds kraft. Og jeg tenkte at det har jeg så lyst på. Og jeg husker at på den tiden så kom min mor og spurte meg, Daniel, hva ønsker jeg i julegave? For det var sånn her, det var litt i juletiden. Så sa jeg til mammaen min, mamma, det jeg ønsker i julegave, det kan du ikke gi meg. For jeg har lyst på tungetale. Jeg har lyst på gaven til helbred syke. Jeg har lyst på profetisk gave. Og jeg har lyst til å bli fylt av den hellige ånd. Det var det jeg lengte etter. Men i den lille byen min, Mo i Rana, så kjente ingen som var fylt av den hellige ånd. Jeg gjorde ikke det. Og det stod i min bibel at hvis det var noen som var fylt av den hellige ånd, så kunne jeg legge hendene på andre, og så kunne de igjen bli fylt av den hellige ånd. Så jeg lengte sånn etter det. Så hørte jeg om et ungdomsmøte som var i Trondheim, så jeg dro helt dit fra Mo i Rana. Det var jo radikalt for en fyr på den alderen. 16-17 år, tok toget sånn 8 timer. Jeg ringte på forhånd til den festivalen og spurte dem til konferansen. Hei, jeg heter Daniel, og jeg lurer på om dere har den hellige ånd, om dere har tungetale. Det var det jeg lurte på. Og så sier han til meg, ja, du, vi har team som kommer fra USA og England, og de har tungetale og den hellige ånd. Og så sa jeg, sweet, eller hva jeg sa. Og så bestilte togbillett, dro dit. Jeg hadde med meg en mappe av løfter om den hellige ånden. Jeg hadde printet ut fra datamaskinen sånn 30 løfter om den hellige ånden. Og så sitter jeg på toget og leser om dette. Dere skal få kraft når den hellige ånden kommer over dere. Dere skal være mine vittner. Og jeg leser alt dette her. Og dere skal tale med nye tungemål. Og jeg bare lengter og lengter. Jeg kommer dit. Jeg blir bedt før jeg fer frem i lovsangen. Og jeg kjenner at Gud gjør noe med meg når jeg blir bedt før. Det er som om noe skjer med hjertet mitt. Det er noe som skjer i meg. Og jeg kjenner at det er godt å bli bedt før. Og jeg blir berørt, men jeg får ikke nok, jeg vil ha mer. Så går jeg frem på seminar om den hellige ånd, og så kjenner jeg den hellige ånd på hendene mine litt. Jeg kjenner min prikk i hendene, jeg kjenner litt varme, og jeg bare lengter etter enda mer. Jeg bare kjenner, jeg vil ha mer, jeg vil virkelig ha det. Så jeg legger meg på ledersamlinger. Jeg var jo ikke helt en ledertype den gangen, men jeg meldte meg på det, og var da på en samling i Trondheim på kvelden. Og så plutselig så kunne jeg kjenne atmosfæren, den hellige ånds kraft. Jeg kunne kjenne varme i lufta. Jeg kunne kjenne hellige ånd over mennesker. Og det var veldig spesielt. Og så ble jeg bedt for av en pastor. Og så spør han meg, ja, så du heter Daniel? Jeg bare, ja, jeg heter Daniel. Og så spør han meg da, ja, hva kan jeg gjøre for deg? Hva skal jeg be for? Og så sier jeg, jo, jeg ønsker å bli fylt med en hellige ånd. Jeg ønsker tungetale. Jeg ønsker profetisk gave. Og jeg ønsker gaven til helbredsyke. Det var, og jeg er liksom så sulten. Og så legger denne personen en hand på brystkassa mi, og plutselig så begynner han å be for meg, så kjenner jeg en kraft som får i meg, så er det en elektrisitet, strøm, og så går det inn i brystkassa mi, og så begynner det å gå rist nesten, jeg klarer ikke å stå i ro, og så får det inn i fingertippene mine med kraft, og så går det ned i beinene mine, inn i tærne mine, oppover. Det er som om at det er en person som kommer inn i meg fysisk. Jeg kan ikke beskrive det som et lyn som går gjennom meg. Og så kjenner jeg at jeg ble fylt med glede, med fred, og jeg begynte å le litt. Og så bare fikk jeg sånn tungetale, så jeg kunne tale. Shikra bara kanda yara sitiribiri, kobra kataraba. Og så var det til egen oppbyggelse. Og jeg bare ble så møtt, og det var bare sånn, wow, har jeg fått det? Det var helt vilt. For meg så var det som å vinne i lotto. Jeg var helt gira. Jeg var så glad og takknemlig. Jeg tok toget da. Videre til Mo i Rana. Jeg gikk i toget og talte i tunge for meg selv. Og jeg gikk inn på badet og talte i tunge. Og bare var helt fra meg. Det var sånn, wow, det her er helt fantastisk. Jeg har fått den gaven som Gud ønsker å gi oss. Og den gaven Gud ønsker å gi oss er at vi skal få lov å bli fylt med en helligåndskraft. At vi skal få lov å få en sånn kraft. Og da skjedde noe med Daniel før og etter den datoen. Det var det. Da var det plutselig en beskjeden fyr som var redd og angstfull og alt mulig. Til plutselig så ble han frimodig. Plutselig så fikk jeg en frimodighet. Og den frimodigheten har jeg fått lov til å ta med meg. Og Gud han sier til Josva, har jeg ikke sagt til deg, vær frimodig, vær sterk og modig, for jeg er Herren din Gud som er med deg. På samme måte som jeg var med Moses, skal jeg være med deg. Gud, han vil gå med deg, han vil være med deg. Men vet du hva du trenger for å få gjennombruddet ditt med Gud?
det er en lengsel. Det at du vil ha det, det at du er desperat. Jo mer sulten du er, jo mer klarer du å spise hvis du får ut og spise. Hvis du kommer helt mett, så det er vanskelig å få i seg mat. Men er du skrubbsulten, så klarer du å spise alt mulig. Og når du er sulten etter Gud og lengter etter han, så kommer Gud og møter deg og fyller deg opp. Hvordan blir du sulten etter Jesus? Ved å lese Guds ord. Ved å lese i Bibelen. Ved å høre vitnesbyrd av folk som blir møtt av Gud. Ved at du bare sier, Gud, jeg er desperat etter deg. Jeg vil ha deg. Jeg lengter etter deg. Jeg vil ikke ha det verden har å gi. Jeg vil ha deg. Jeg vil ha deg, Jesus. Jeg vil ha deg, Hellig Ånd. Og vet du hvordan du skriver historie? Du skriver historie ved at du er hjemme på ditt rom. Og så er du der alene. Og så stenger du døra. Og så sitter du der på sengkanten din. Og så sier du, Jesus, jeg vil bruke tid med deg. Jesus, velkommen inn i livet mitt. Jesus, jeg vil være sammen med deg, Jesus. Jesus, jeg har lyst til å være med deg. Og det kan du få lov til å gjøre. Og som tenåring så gjorde jeg det. Sluttet mine tenårene. Så gjorde jeg det. Mens andre var ute og drakk. Og så videre, eller for hit og dit og gjorde ting, og det skjedde, så jeg hadde så lite venner, det var ikke så nøye, jeg hadde ikke noen å være med uansett, men jeg fikk en god venn, og det var Jesus, og han var med meg, og han tok vare på meg, og jeg fikk lov til å ha møter med Jesus hjemme, på rommet mitt, og jeg talte i tunga, foreldrene mine var så bekymret for meg, at de hadde foreldremøte hjemme, de to, og tenkte, hva skal vi gjøre med Daniel? Han får ikke ut lenger, og han sitter på rommet og lager merkelige lyder, sånn her tungetale. Han driver og leser Bibelen hele tiden. Han snakker bare om Gud. Han er totalt jernvasket. Er det håp for han? Det var nesten de tankene der. Og det var... Det skjedde noe med meg. Det skjedde noe med meg, men jeg fikk lov til å erfare Guds kraft. Og Gud, han ønsker å møte deg med sin kraft. Han ønsker at du skal få lov til å erfare det og bli et vittne. Jesus, han sier det her i Johannes 14, 16-17, så sier han følgende. Og jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal bli hos dere til evig tid, sannhetens ånd, som verden ikke kan få sin, hverken ser han eller kjenner han, men dere kjenner han, for han blir hos dere, skal være i dere. Gud ønsker å gi oss den venn her. Han vil ikke at vi skal gå rundt som foreldreløse, at vi skal være alene. Vet du hva? Du er aldri alene, du er aldri ensom, fordi Gud er med deg hele tiden. Gud er med deg, uansett hvor du er, så er han med deg. Men for å få gjennombrudd med Gud, så kan vi få lov til å gå for oss selv. Det kan hende du kjenner på ensomhetsfølelse, kan hende du kjenner på at det er trist å være alene, men vet du hva? Du er ikke alene. Gud er med deg. Og det er når du velger å sette tid til Gud og være med han, at Gud vil gjøre store ting i ditt liv. Det er ved de stundene her, at du har et intimt forhold til Jesus, at Jesus vil bruke deg i hverdagen til å være et vittne for andre. Det er når du bare søker Gud, og du kan gjøre det i ung alder, om du så er 11 år, 12 år, 13, 10 år, 20 år, 98 år, så kan du faktisk søke Jesus og bruke tid med han i Guds nærvær. Og det er noe som er utrolig godt. Så kan du få lov å høre Guds stemme også, du kan lære deg til det, at han kan tale til deg. Og Jesus sier her i Johannes 15, 15, sier han, den som blir i meg, og jeg i han, bærer mye frukt, for uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Så vi kan ikke gjøre noe uten Jesus, for skal vi bære frukt, så er det ikke å gå på møte, gå på møte, gå på møte. Det er fint å gå på møte, vi trenger det, det er godt med fellesskap, men vi trenger å bare ha et forhold til Jesus, oss to sammen, et intimt forhold. Tenk hvis et ektepar som er gift, jeg vet ikke om det er så mange gifte her. Det er vel kanskje noen gifte som er her. Yes, noen hender i været. Så bra. Ikke verst å få det til. Det er jo bra. Og så la oss si at dere som gifte ektepar bare går på møter sammen. Det er det som dere gjør. Ikke snakk dere langs hjemme. Ikke bruk dere tid sammen på soverommet. Dere bare går på møter hele tiden. Det er det eneste dere gjør. Møter. Da vil dere jo treffe folk og så videre. Det er jo hyggelig det. Men dere får ikke bygge et intimt fellesskap dere to imellom som et ektepar hvis dere ikke setter tid til det. Hvis dere ikke setter tid til det hjemme, på soverommet, til å være sammen, til å ha et intimt forhold, så får dere ikke bygge den relasjonen og kontakten som dere trenger. Sånn er det med Gud også. Vi trenger å bygge en sterk relasjon til han. Og Jesus, han har invitert deg i fellesskap med han. Han har strakt ut sin hand og sagt, kom til meg. Jeg vil ha deg. Jeg vil ha deg.
Jeg vil ha deg. Du er min. Du er min. Du er min. Men verden og distraksjoner kommer. Instagram kommer. Snapchat kommer. TikTok kommer. Facebook kommer. Og alle de tingene du tenker på. Alt det du skal gjøre. Og all presse. Og, alt, og alle tankene kommer og bombarderer deg og så videre. Og så er det nesten sånn at du... Og så blir du angstfull og så videre. Og så tenker du på... Åh, hvor er Gud i det hele? Hvordan skal jeg sette av tid til han? Du har kanskje masse lekser du skal gjøre. Du har kanskje oppgaver du skal gjøre. Og så er du redd for å gå glipp av ting. Men jeg skal si deg at når du har Jesus, så har du alt. Når du får lov å sitte ved Jesus sine føtter, så går du ikke glipp av noen ting. Det er der livet er. Jesus, han er veien, han er sannheten, og han er livet. Så vi har brukt tid med Jesus, så går du ikke glipp av noe heller. Du blir fylt opp med noe guddommelig. Du blir fylt opp med Guds kraft, med Guds rike og Guds herlighet. Og Gud i deg ønsker å komme ut av deg og berøre menneskene rundt deg. Og du skal vite at du er en vinner. Du er på seierslaget. Du har vunnet, fordi Jesus har vunnet på korset. Og når du er Jesus og har fellesskap med han, så har du kontakt med kongenes konge. Og da er alt sammen mulig. Jesus sier i skriften at alt er mulig for den som tror. Uansett hva, så er ting mulig. Det er mulig uansett hva du gjør. Du kan få lov til å gå i ferdiglagte gjerninger med Gud. Du kan få lov til å se hvordan Gud velsigner, hvordan Gud er med deg, hvordan Gud bare passer på deg. Jeg husker en gang så var det sånn at det var påsketid. Og på den påsketiden her, så var togbilletter utsalt, rett og slett. Og jeg hadde bestilt togbillett, jeg og en venn, og vi skulle reise fra Levanger til Mo i Rana, og jeg skulle da ta nattoget for å fære dit på den påskeferien og så videre. Og så når jeg da kommer på togstasjonen, så ser jeg, nei, jeg har bestilt feil billett. Jeg har bestilt fra Mo i Rana til Levanger, så fra Levanger til Mo i Rana, og alt er utsalt. Så tenkte jeg bare, nei, jeg har jo ikke billett i toget, så ser jeg, når er neste tog? Oi, utsalt, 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 utsalt. Og så tenker jeg, det her er jo krise, hva skal jeg gjøre? Så sier jeg til vennen min, vi reiser i tro, i Jesu navn. Så ba vi sammen, takk Jesus for din ledelse på reisa. Og så for vi inn på det toget, og så kjente jeg for å få inn på vogn nummer to, så vi for inn på vogn to, og så tok vi et par plasser der. Og så kjenner jeg at jeg er litt nervøs. Jeg har ikke billett, jeg har ikke togbillett, jeg reiser uten. Men jeg har jo egentlig betalt for det, men jeg har jo betalt feil. Og da sitter jeg der, og så bare ber jeg til Jesus. Jesus ber om hjelp, at det kommer meg frem. Og så går toget, og så ferder jeg videre til Verdal og sånt. Og så kommer det til Steinkjær, som heter en times tid. Og så begynner konduktøren å gå på billettrunde og se på billettene til folk. Og så kommer han der jeg er, og jeg kjenner bare hjertet mitt bare du. Og så ber jeg bare, kjære Jesus, kjære Jesus, kjære Jesus. Og så bare ser han på meg og nikk, og så ser han på de andre på billetten. Helt sånn merkelig. Og så ser jeg på vennen min og blir sånn, wow, det var kult. Og så jeg sitter der på toget, og så søvner jeg av, for det er jo nattog. Og så har jeg ikke alarmklokka på. Jeg glemmer å sette på alarmklokka. Krise. Og så kommer konduktøren og vekker meg. Og så vekker han meg før jeg kommer til Mo i Rana, så sier han til meg, Mo i Rana er neste. Så ser jeg på han, ok. Og så går jeg av toget i Mo i Rana. Ikke visste han at jeg skulle til Mo i Rana. Toget kjører helt til Bodø. Ikke hadde gyldig billett. Men det gikk bra, og jeg ba hele veien. Og jeg merket bare da, wow, Gud er god. Og når jeg tok det toget, så tenkte jeg, nå er det tro for å smugle Bibelen til Kina, liksom. Nå kjenner jeg at, ok, det her kan fungere. Yes. Men Gud er med oss i alle sammenhenger, uansett hvor vi er hen. Uansett omstendighet og omgivelsene våre. Men Gud, han er ånd, og han er ekte her i dag. Og jeg bare sier at hvis du er her, og du kjenner at du er en lengsel etter Gud, og at du bare har lyst til å erfare han, så vil jeg invitere deg til å bare holde ut hendene dine sånn, som om du tar imot en gave. Og at du bare holder ut hendene dine og tar imot. Så hvis du har lyst til å gjøre det, så kan du gjøre det sammen med meg. Kan du få lov å holde ut hendene dine, så skal jeg be i bønn for deg. Og hvis du har lyst til å stå opp, så kan du også gjøre det. Men bare, nå skal vi bare presse inn for å bare erfare Guds rike. Så takk, kjære far, for det. Så bare hold ut hendene dine, som om du tar imot en gave. Så skal vi bare be. Så kjære Jesus, takk for alle de som er her. Hellige ånd, jeg inviterer deg til å komme ditt nærvær og din nærhet. Hellige ånd, jeg inviterer deg til å komme hit og berøre dem som er her. Hellige ånd, jeg bare ber om at du skal få lov til å komme og røre ved oss. Kom, Hellige ånd. Jeg ber du skal fylle opp de som er her med ditt nærvær.
Jeg ber at de skal kjenne en lengsel på innsiden etter å søke deg. Jeg ber at de skal kjenne en fred. Jeg ber om at du skal røre ved dem, Hellige Ånd. Kom over dem. Jesus, kom og møte oss. Støp oss med en Hellige Ånds kraft. Fyll oss opp. Så kan du gjenta til meg det jeg sier, hvis du har lyst til det. Helt frivillig kan du si, kjære Jesus, jeg kommer til deg nå. Takk for at du har gitt meg den Hellige Ånd. Hellige Ånd, takk for at du er min venn. Kom og fyll meg opp med din nærhet, med din kjærlighet, med din godhet. Kom, Hellige Ånd. Jeg elsker deg, Hellige Ånd. Jeg vil du skal være min beste venn, Hellige Ånd. Kom og møt meg, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. Fyll meg opp, Hellige Ånd. Takk, Jesus, for din nærhet, for ditt nærvær. Så kan vi bare ta imot litt, bare kjenne på det. Gud er her. Han er her. Han fyller opp din trang. Han fyller opp din lengsel. Han ser deg. Han elsker deg. Han er så glad i deg. Han har dødd for nettopp deg. Og han søker deg. Han søker kontakt med deg. Han søker personlig relasjon med deg. Og han vil du skal få lov til å erfare han og oppleve han på dypet i livet ditt. Han elsker deg. Han elsker deg. Han elsker deg. Og det her er noe du kan gjøre før du legger deg og sover på kvelden, så kan du si, kom Hellige Ånd og fyll meg opp. Og på morgenen når du våkner kan du si, god morgen Hellige Ånd. Takk for at du er med meg i dag. Takk Jesus. Hvis du ber ett minutt på kvelden før du legger deg og ett minutt på morgenen så når du står opp, da har du bedt. Da har du koblet deg på. Da har du tatt telefonen din på lading. Takk Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg ønsker å bare si til teamet som er kommet her, så dere bare kjenner på at dere har et lite kunnskapsord eller oppmuntringsord. Så det har vært veldig fint. Så jeg bare oppmuntrer dere til å bare komme hit sammen med meg på scenen. Og så kan vi bare se om vi har et ord til noen. Så hvis dere har lyst til det, så det er veldig fint. Så føl dere gjerne fri til det. Så gjør det. Så ja, gjerne kom nå. Det er helt suverent. Det er så fint. Så bra. Vil du også, Ola? Ja. Har du også lyst? Yes. Så bra. Bare stå her. Ja, kjempefint. Amen. Jesus, han er god. Han er god. Så vi har bare lyst til å takk, Jesus. Nå hadde de kommunikasjon, søskenkommunikasjon mellom seg. Og jeg skjønte hva de sa for noe. Han sa til broren sin, skal du ta lovsangen på keyboard? Så sa han, nei, du fiks det på gitar. Og så gjorde han det. Vel, var det ikke det? Nei, ok. Ikke? Ja, det var, takk. Nei, ok. Ja, det fikk de tydninger. Ja, da. Yes, vi har bare lyst til å gi. Så hvis dere har et oppmuntringsord til noen, eller et kunnskapsord, så gjerne gi det. Gjerne en profetisk oppmuntring til noen, så det er kjempekult. Så vi er her for å oppmuntre deg. Vi kommer etterpå til å invitere deg til å komme frem, så ber vi gjerne for deg som ønsker det. Og vi er her, og vi ønsker å bare være med og styrke deg, og vite at du er høyt elsket av Gud. Det handler ikke om at du skal prestere. Det handler ikke om at du skal imponere Gud. Gud er imponert av deg. Gud elsker deg allerede. Han har gitt deg 10 milliarder likes på Facebook. Altså, han har gitt deg alt. Han elsker deg. Og vi ønsker å være med og oppmuntre deg med Guds godhet og kjærlighet. Jeg kjente at noen kanskje bærer på litt frykt. Og ja, hvis du føler meg på det. Og bare også hvis du vil ha et sterkere nærvær til Gud, da, så vil jeg veldig gjerne be over deg. Er det noen her som sliter med magen? Det var det. Jeg vet ikke om det er noen her som trenger oppmuntring til søvn. At det kanskje er litt vanskelig å sove på natta. Kan gi meg et lite vink
hvis du trenger forbønn for det, for god natts søvn, så ønsker vi å be for det. Og så føler jeg at det er flere som bare kjenner, vet du hva, jeg lengter etter Gud. Jeg vil ha gjennombrudd med Jesus. Jeg vil ha gjennombrudd med Guds rikes kraft. Jeg har lyst til å erfare Jesus og kjenne han personlig. Jeg har lyst til å bare få mer av den hellige ånden i mitt liv. Og hvis det er deg, at du kjenner at du har den lengselen på innsida, at du lengter etter det, og at du har lyst til det, så skal vi komme tilbake til det. Har du ikke noen flere ord? Hvis du på en måte skulle ha sagt noe viktig til gjengen her, noe du tenker bra i forhold til å tro på Jesus, bare om så en setning, hva ville det ha vært? Det viktigste er i hvert fall tørre å være seg selv, og tørre å vise hva han selv tror på. Og tørre å skille seg ut, tenker jeg. Jeg ble nettopp da i den formiddelen som minner om et vers der det står at Herrens øye, det farer over hele jorden for kraftig å støtte den som har et hjerte som er helt med han. Og det betyr at han leider rundt han. Er du interessert i det her å si? Er du interessert i det her å si? Er du interessert i å gjøre det jeg har lyst til å gjøre i verden? Til å være med meg? Og hvis du er der, så har han lett og lett, og så, ja, der var det jo. Jeg blir med deg. Jeg styrker deg kraftig. Stert. Amen. Takk, Jesus, for det. Ja. Det er det Herren her. Gud ønsker å styrke deg kraft. Han ønsker å oppmuntre deg. Og vi er bare så takknemlige for det. Vi er så takknemlige for det at Gud ønsker det. Så jeg ønsker å bare invitere deg som er her og kjenne at du virkelig har lyst på en oppmuntring. Du har lyst på bare for å kjenne mer av Guds nærvær. Så vil jeg bare oppmuntre deg til å komme hit, til å komme frem her. Så ønsker vi faktisk å være med og be for deg og velsigne deg og oppmuntre deg med Guds kjærlighet og med Guds godhet. Fordi du fortjener det beste. Gud er i deg, han elsker deg, og han har lyst til å møte deg med Guds kjærlighet. Så det jeg tror vi gjør til å begynne med, det er at vi faktisk tar og former en liten tunnel her, som vi står på, og så kan dere gå som et lite tog gjennom den tunnelen, og så bare ber vi en kjapp velsignelse for dere som går gjennom. Så er det kjempefint, så det kan vi ta og prøve. Da kan vi bare stille oss her. Så hvis det hvis Håkon og Annie står her, så er det helt suverent. Og så, ja, litt der, sånn, perfekt. Og så kan dere få lov til å gå gjennom her, så skal vi få lov å bare be en velsignelse for deg. Så jeg oppmuntrer deg til å gjøre det. Så da bare sier vi vær så god til dem som har lyst til det. Og jeg ønsker å begynne, så jeg går gjennom først. Og så sier jeg bare, det her er helt frivillig. Men hvis du har lyst til det, det er jo nesten radikalt i dag å gå gjennom en sånn tunnel. Men så har vi bare lyst til å bare be en liten sånn kjapp velsignelse for deg i det. Sånn at vi bare ønsker å oppmuntre deg. Det er trygt, det er fint, det er koselig. Og vi har bare, for det er en sånn effektiv måte å bli bedt for. For ikke sant, hvis man er ellers, så kommer man frem og så... Men nå blir dere liksom bedt av alle sammen på en gang. Og så går det fort. Så det er litt sånn oppmuntring, ok? Så la oss gjøre det. Hvis vi bare går litt hit, så blir det på en måte litt lettere å gå gjennom. Sånn. Ja. Ah, så flink du er. Perfekt. Da gjør vi det. Så, ok. Første mann til mølla. Go for it!